Mitt navn er Arne. Jeg som sosialarbeider og mine kollegaer i det kommunale rusteamet hadde jobbet med en enslig mann i 40-årene i en årrekke. Han var uføretrygdet, han ruset seg mye og bodde i et rusbelastet miljø. På et tidspunkt ble det klart at vi ikke hadde lagt forholdene godt nok til rette for denne mannen. Vi drev hele tiden med brannslukning, vi var mye på etterskudd, og det ble lite konstruktiv jobbing med mye negativ fokus. Mannens situasjon kan oppsummeres som følger. Selv om han er uføretrygdet, så er han ofte å se på sosialkontoret der han ber om penger til mat. De på sin side føler at de bruker mye tid på denne klienten som ikke følger avtaler, men dukker opp når det passer han. Noen ganger ønsker han innleggelse i en behandlingsinstitusjon, men han blir uklar og sklir unna når dette tas videre. Han mottar Sobril fra fastlege, men tar dem ikke som foreskrevet. Fastlegen på sin side opplever det som et problem at brukeren hele tiden ber om mer medisiner, og vurderer derfor å frasi seg fastlegeansvaret. Hjelpeapparatet er lei av å måtte forholde seg til mannen og hans stadige kriser. De bruker mye tid på krisejobbing, og klienten på sin side er lite villig til å forplikte seg til noe mer enn å motta hjelp til å håndtere kriser etter hvert som disse oppstår. Det var dessuten flere tjenesteytere inne i bildet. Fastlege, rusteamet, kommunal boligstiftelse og sosialkontor. Vi ble enige om å prøve å samordne oss og se om det kunne bidra til en bedring i brukerens liv. Vi diskuterte retten til individuell plan og på hvilken måte vi kunne spørre brukeren om han ønsket dette. Vi konkluderte med at vi ikke måtte tenke formaliteter i starten, men heller gå mer metodisk til verks for å koordinere tilbudet til brukeren. Så fikk heller det formelle komme i etterkant. Vi hadde som mål å få redusert den krise- og akuttpregede jobbingen med denne brukeren. Det er ingen vits i å starte en prosess med å utvikle en individuell plan for en person som ruser seg aktivt, bor i et rusmiljø og ikke er inne i en rehabiliteringsprosess. Vi som fagfolk var enige om at dette var holdninger som ikke måtte få fotfeste hos oss. Vi hadde til nå ikke vært gode nok til å involvere brukeren. Vi måtte derfor i langt større grad få brukeren i tale for å få frem hans ressurser og mål. Vi ble enige om at en av oss i rusteamet, som vi mente brukeren hadde god kontakt med, skulle forsøke å få til en innledende samtale med brukeren. Etter cirka 4 uker bød anledningen seg. Brukeren kom nedkjørt og fortvilet til rusteamets kontor og la frem følgende kriser. Rusteamets kontor. Hei, det er Freddy. Dere må hjelpe meg. Jeg blir kastet ut av leiligheten min neste uke, og jeg har ikke noe annet sted å bo. Og så trenger jeg penger til mat, har ikke spist på flere dager. Holder meg dårlig, fordi legen ikke vil gi meg mer medisiner før neste uke. Kan dere hjelpe meg? Ok, Freddy, kom opp. Heisann. Bare fortsett inne med deg. Første til høyre. Før vi begynner, Freddy, så tenkte jeg skulle spørre deg om en ting. Er det greit for deg hvis jeg er den her på rusteamet som du har tettest kontakt med fremover, sånn at jeg koordinerer dine ønsker og behov med andre fagfolk, eller er det noen andre her på huset som du ville foretrekke å ta den jobben? Det er helt i orden for meg. Flott. Ok, hva er det viktigste for deg å få orden på nå? Det viktigste er å beholde leiligheten. Hva er det som skal til for at du får beholde leiligheten da? Jeg må betale hvordan jeg skylder og betale hvordan jeg i rett tid. Har du tenkt noe på hvordan du skal få betalt husleie? Det må sosialtjeneste gjøre for meg. De har gjort det 2 ganger før, kanskje de gjør det 1 gang til. Hva tror du skal til for at sosialtjenesten betaler husleien som du skylder denne gangen også? Jeg har ikke peiling. Kanskje du kan bli med meg og hjelpe meg når jeg spør dem 1 gang til?
Konklusjonen på denne samtalen ble at koordinator kontaktet sosialtjenesten og fikk en avtale neste dag. I møte med ansatte fra NAV neste dag overlot jeg ansvaret for å legge frem saken til brukeren. Han presenterte husleieproblematikken med stort alvor og redegjorde svært godt for situasjonen. Ansatte fra NAV svarte at de hadde hjulpet brukeren med lignende kriser flere ganger tidligere uten at det hadde bidratt til endring. Dersom de skulle betale denne gangen, måtte det komme på plass et system som sikret at brukeren selv betalte husleie i fremtiden. Brukeren var enig i det. Så fulgte følgende samtale. Hva er det som skal til for at du skal klare å betale husleia di hver måned? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg klarer det selv. Kan det være en idé at husleia trekkes før du får utbetalt trygda? Ja, slik at når du får ut trygda, så er husleia allerede betalt. Det høres ut som bra løsning. Hvem skal ordne det praktiske, slik at husleia blir trukket fra trygda? Det må vel gjøre jeg, sammen med ROS-kontakten min. På dette tidspunktet foreslo jeg å utforme en skriftlig avtale for samarbeidet rundt det å få orden på husleien. Det ville brukeren gjerne. Dette var også starten på en individuell planprosess. Sammen skrev vi opp følgende. Hvem og hva som var det faglige nettverket rundt klienten. Dette kunne også være grunnlaget for en ansvarsgruppe. Hvem som var hans saksbehandler på NAV. Hvem han ville skulle være koordinator. Og hvilken mål han hadde. Vi hadde fokus på få, små og klart målbare mål som skulle være gjennomført innen rimelig kort tid. For eksempel det å få på plass en trekkordning så husleien ble betalt i rett tid hver måned. Det første planutkastet, som vi skisserte sammen, så slik ut. Det å konkretisere og systematisere arbeidet virket også motiverende på brukeren, og han ba om å få en kopi av planen med seg. Neste utfordring for brukeren var å møte til avtalt time på NAV. Vi snakket om det slik. Hva er det som skal til for at du kommer tidsnok på et sånt møte, tenker du? Det er beste hvis noen henter meg hjem og følger meg dit. Ja. Det kan vi på rusteamet ordne, vet du. Mm. Så hvis vi sier tirsdag klokka 2, for eksempel? Ja. Ja, det går? Ja, ok. Jeg gjorde ham også oppmerksom på at dersom han ikke møtte til timen, ville det ikke bli gjort noen avtale om trekk på trygda, og husleiespørsmålet ville dermed fortsatt være uavklart. Da jeg skulle hente ham til den avtalte timen, var han ikke hjemme. Tidligere ville vi tatt ansvar og ordnet med trekket selv om han ikke møtte. Jeg ringte NAV og forklarte situasjonen, og forklarte at det ikke ble noe av møtet. Vi tok ikke mer ansvar i saken. Samme dag som utkastelsen skulle effektueres, sto brukeren på døra. I stedet for å agere raskt og effektivt og løse problemet for ham, spurte jeg hva han mente skulle til for å løse problemet. Han sa vi måtte ordne trekket fra trygdekontoret i dag. Han satt ved siden av da vi ringte og fikk time dagen etter. Klienten tok selv ansvar for å gå på sosialkontoret og få betalingsutsettelse til dagen etter. Dagen etter hentet jeg ham hjemme, og vi møtte sammen til avtalen. Trekket ble effektuert. Dermed kunne vi sammen ta frem avtalen igjen og krysse på fullført på alle målene klienten selv hadde satt seg. I tidligere tilfeller, når brukeren hadde vært truet med utkastelse, hadde vi i rusteamet forholdt oss annerledes til situasjonen. Vi tok ansvaret,
løste problemet akutt og tenkte ikke spesielt langsiktig. Vi spurte heller ikke brukeren om hans egne løsningsforslag. På et tidspunkt hadde vi foreslått økonomistyring fra NAV, men brukeren nektet dette. Det vi gjorde annerledes denne gangen var at vi ikke presenterte en ferdig løsning på problemene. Vi var mer tålmodige og spurte brukeren om hans egne løsningsforslag og prioriteringer. Vi søkte å ansvarliggjøre brukeren, blant annet med å spørre om hvem han syntes skulle ta ansvar for å bestille time hos NAV. Vi insisterte generelt sett mer på brukers deltagelse. Da brukere hadde telefonskrekk, foretok koordinator de fleste telefonsamtaler, men bruker skulle selv planlegge å være til stede under disse. Etter dette satt vi oss ned og snakket om måten vi hadde jobbet på, og hva bruker selv mente. Formålet med en sånn samtale var at bruker skulle få et eierforhold til problemløsningene. Etter en tid hadde jeg og andre i rusteamet opparbeidet oss såpass tillit hos brukeren, at vi også kunne arbeide med å aktivisere flere av hans ressurser, og samtidig bidra med å støtte på andre behov. Det første planutkastet, som ble utformet i lag med brukeren og koordinator, ble etter dette jevnlig evaluert, utvidet og endret.